den beste da, av de nevnte russiske up and coming jentene. Ja, var helt nede på 109 meter I dagens kvalifisering. Står offensivt på ski. Skuper ut også. Oi, og så går hun rett fremover I landingen. Hun må slå kontra, så får vi håpe at det går bra. Ser ut som hun klarer seg der. Vi så jo dette ved et par anledninger I går også. Mistet trykket på skia helt på slutten der. Her ser det I hvert fall ut til at det går bra da. Ja da, dette skal nok ha gått helt bra. Vi kan se det at hun sitter nok litt langt bak på foten, får mye rotasjon. Og du kan se her allerede at hun må slå kontra fordi det begynner å reise fremover. Klarer ikke å hente seg inn her, men det var et ganske snilt fall. Ja, det var det. Klart å ta seg for, og skiene løser ut. Og en liten støkk får man jo, men det ser ut til at det skal gå bra. Men akkurat her man I trøbbel. Ja, det kanskje ikke beste løsningen når du slipper å bukke etter med hodet. Jeg ville nok heller tatt ut hendene og så prøvd å reise meg opp, men man må jo lære det på en eller annen måte, og det har han nok gjort nå. Ja, det gikk bra. Ingen skrubbsår I ansiktet, og det ser ut til å komme seg fint ut for egen hjelp.